Hallo, nå er det fredag kveld, og jeg holder på med litt helgeprosjekt på vaskerommet her. Her kommer litt av matoppgaven. Det er noe sånn at matoppgaven ofte dett ned i hodet på meg på fredagskveldene. Jeg holder på å montere noe hyllesystem. Det er skrudd fast så det skinner. Her er det tre stykk. Skrudd fast skinner i veggen, og så skal det monteres hylle mellom dem på måten der. For at det skal gå bra, og det skal gå an å feste på hyllene, så er alle disse tre skinnene her nødt til å være helt parallelle. Hvordan i alle dager kan jeg kontrollere og forsikre meg om at de er parallelle? Og da må jeg nevne at denne her vatermen her, den er billig og dårlig, så den funker dårlig. Så jeg må ha en annen metode. Hvordan kan jeg finne ut at de er parallelle? Lykke til!